Plasma gedreht. Den lyden. Det må være han. Kroken trollet. Skyggemann! Ro ned, din jævla psykopat. Hvor er vi? Er vi ikke i kroken fortsatt? Nei. Hvor i kroken ser det sånn her ut? Og de har sånne her bygninger. Kanskje du har et poeng. Men hvor er vi da? Kanskje ikke i kroken? Hmm, where are the ends? Den var låst. Hvorfor skulle jeg bry meg om den var låst? Er dere idioter, Håken? Vær snill. Ikke den samme fremdelsforskjellen siste gang. Å løpe i en dør. Hva var det som skjedde egentlig? Det var min krydderbror, Sensei Salt. Du må skjønne, vi er fra samme krydderklan. Som drev dere hit. Og ba meg om å trene dere. Noe jeg ikke ble å gjøre uten betaling, selvfølgelig. Og hva faen dere skal bekjempe igjen? Et troll? Når det kommer til betaling, så skal ikke det bli noe problem. Ok! Let's get down to business. To defeat the hunt. Did they send me daughters when I asked for sons? You're the saddest bunch I ever met, but you can bet before we're through, Mr. Ah! Let's go. After the match. Ja, hva gjør vi med han nå? Nei, jeg vet ikke.
Ja vel. Vi kan vel kanskje gjøre... Vi skal hevne deg. Han og kolleger! Men han... døde ikke han av en STD? For siste gang, gutta, har ikke STD! Åja!
trampescenet. Part, nei, take 2. Arlie trampescenet, take 3. Arlie trampescenet, take 4. Og action! Andreas. Stalin var en god mann. Smakket rett. Kroken trolle. Stalin. Smakket rett. Akke! Okay.